that far. That's right. Let's walk over there. Let's go over there. Så du den igjen? Ja da, jeg ser den fortsatt. Ja. Yes. I'm not 15 months. You're still moving. Okay, let's go there. Let's walk. Jeg har bare ingen pust. Var det bra? Ja, det var fantastisk. Det var jækla bratt der. Sjukt bratt. Og så skal du liksom ha med deg. Se oppover. Se oppover da. Og dette stod vi nede og filmet, vi får ikke et inntrykk i hele tatt nede. Nei, jeg tror det. Alle de mistet den der truck. Everyone. Yeah. I saw the truck. I can see. Yes. The picture is zooming in. Oh, yeah. I can see Bolly standing there, everybody standing. Yeah. Yeah, they're pretty okay, frustrated. Okay, what? Yes. You go there with the head. Yeah. And then you just pick it up a little bit for the photo. Kom, Hans! Maak het klaar, jong! Hans måtte gå ned med noe utstyr og komme tilbake igjen.